Et grønt parti som del av Skottlands visjon for selvstendighet, og en del av den helt konkrete politiske koalisjonen bak det skotske nasjonalistpartiet. Hva dreier nå dette seg om? Velkommen til denne episoden av Pod Britannia. Jeg heter Øyvind Brattberg. Med meg i dag har jeg Atle Wold, førsteamanuensis i britiske studier ved Universitetet i Oslo. Vi skal snakke om det skotske grønne partiet. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order! Eller vi skal snakke om det grønne partiet i Skottland. Hva er nå dette for en konstruksjon at liksom har vokst frem i skyggen av det dominerende skotske nasjonalistpartiet? Ja, det kan man si. Altså, de skotske grønne er jo miljøpartiet i Skottland, men de har en bakgrunn og en historikk i et grønt parti som gjaldt hele Storbritannia, som begynte i det små allerede tidlig på 1970-tallet, og så levde under litt forskjellige navn før man ble enig om å kalle det British Greens i 1985. Men så i 1990 bestemte man seg for å dele opp partiet under en sånn tanke om at desentralisering var bra. Og da dannet man et parti for England og Wales, som til dels har hatt en selvstendig walisisk underavdeling. Et for Nordland og et for Skottland. Så de er, skal vi si, separate og selvstendige partier nå, men samarbeider da visstnok tett likevel, heter det seg. Så kan man si at bakgrunnen for denne britiske grønne bevegelsen var opprinnelig ganske aktivistisk og en, ja, skal vi si, miljøbevegelse preget mer enn en parti opprinnelig, og var preget i lang tid av en motsetning mellom på den ene siden de som ønsket seg en flat og bred bevegelse, som var aktivistisk orientert og kanskje også ble omtalt som anarkister på den ene siden, og på den andre siden de som ønsket å bygge et mer tradisjonelt parti som skulle konkurrere i og delta i valg. Og en av de hovedtemaene det var mye strid om var om man skulle ha en leder eller ikke, rett og slett en partileder. Veldig lenge så hadde man ikke det. Partiet i England og Wales valgte å kjøre en enkelt leder i 2007, men de skotske har da fortsatt to såkalte co-leaders, eller co-conveners, og det skal være en av hvert kjønn også. Akkurat dette er jo kjente trekk ved grønne partier mange steder, dette med en veldig flat struktur og med en stor vekt på ganske fri aktivisme. Jeg lurer på en ting til som kanskje kjennetegner ikke først og fremst de skotske grønne, men den grønne bevegelsen i Storbritannia som sådan. Fredspolitikk og anti-atomvåpen i en litt sånn tidlig fase, var det viktige elementer der, slik det for eksempel har vært i Sverige og i Tyskland med de grønne, tidlige grønne partiene der? Jeg tror det var mange der som hadde nære forbindelser til for eksempel CND, Campaign for Nuclear Disarmament, og det har vel også vært preget bevegelsen hele veien at man knytter det grønne veldig tett opp mot skal vi si, tradisjonell venstreorientert politikk, og det går igjen i de grønnes, skotske grønnes politikk i dag også, at de er opptatt av et mer rettferdig samfunn utifra tradisjonelle venstreorienterte sider. Så det er rødt og grønt går hånd i hånd i god norsk SV-tradisjon, kan man si, egentlig. Disse ideene kan jo blomstre, de kan blomstre fritt og frimodig og ha mange fotfolk som slutter seg til det, men britisk politikk, slik vi kjenner den, er jo dominert av to store partier som fremelskes av valgsystemet og som har full kontroll over det politiske spillet i London. I Skottland ser det ugjenkallelig annerledes ut, og vi trenger bare en litt for å få forståelsen av hvordan de grønne har kommet så tydelig til ordet i Skottland, så må det vel sies noe om de institusjonelle vilkårene, så å si, i det skotske parlamentet. Ja, det er veldig viktig, fordi skotsk politikk, den hadde jo mye til felles med britisk politikk for øvrig, før man opprettet parlamentet og selvstyremyndighetene i 1999.
da var det de samme store partiene som dominerte der også, Labour og de konservative og liberaldemokraterne. Ikke nødvendigvis med de, akkurat de samme forholdene partiene imellom som i England, men det var likevel de som dominerte. Mens jeg tror det er best å tenke på at det nye parlamentet ga en helt ny arena for å drive politikk på i Skottland. Og det åpnet opp for helt nye muligheter for flere partier og har ført til flere utviklingstrekk over tid som har gjort at skotsk politikk nå ser veldig annerledes ut enn politikken i da, særlig England og man kan også si i noen grad Wales. Det viktigste er selvfølgelig at uavhengighetspartiet, nasjonalistpartiet SNP, har vokst frem til å bli den dominerende og klart største partiet. De ligger nå sånn vanligvis rundt 45% av stemmene i valg. Og ved dette så har de jo også erstattet Labour som det dominerende partiet. Det var jo det Labour som hadde denne posisjonen stort sett tidligere. Det er det viktigste, men så har det også skjedd andre ting på en måte i dragsuget av dette. Og en er at de konservative som var imot å opprette et skotsk parlament i utgangspunktet, og som ble ansett som nærmest uspiselig i Skottland i 1999, har vokst frem til å bli hovedopposisjonen og gått forbi Labour, og det var det vel ingen som hadde forutsett før man opprettet selvstyremyndighetene. Den viktigste grunnen er jo at de utgjør den klare motpolen til SNPs ønske om selvstendighet ved å være helt kategorisk på at de ikke vil ha det, mens Labour har kanskje vært litt mer uklare. Men så har det også da gitt en mulighet for mindre partier, fortrinnsvis de skotske grønne, men også det som da nå heter The Scottish Socialist Party, som har hatt andre navn tidligere, at man får et sted det går an å fremme sin politikk og delta i valg hvor man har en sjanse til å bli representert da. Mulighetene for det i britiske parlamentsvalg er jo, skal vi si, helt fraværende for så små grupperinger. Så kan man jo også si at uavhengighetsspørsmålet har kommet til å dominere skotsk politikk egentlig fullstendig. Det legger veldig sterke føringer, og har ført til en polarisering som ikke var det arkitektene bak selvstyret hadde tenkt seg. De så for seg og hadde som intensjon at man skulle skape en ny form for politikk. New politics ble faktisk brukt som et begrep, hvor tanken var at parlamentet skulle, og måten det var organisert på og satt sammen, skulle føre til at man kunne få en ny politisk kultur, mer konsensusorientert, mer nordisk i karakter. Men så langt så kan man ikke si at det i noen særlig grad har lykkes, og i stedet så har uavhengighetsspørsmålet gjort at skotsk politikk har forblitt veldig britisk, hvis man tenker at britisk politikk er konfrontasjonspreget. Da. Det er veldig tosidig, og det er vanskelig å komme utenom hele uavhengighetsspørsmålet som dominerer i mange sammenhenger. Ja, for den tosidigheten, den dype underliggende konflikten vil jo i Skottland se annerledes ut enn den gjør i London. I London så holder man seg med den gamle høyre-venstre-aksen, og er man borgerlig politiker eller sosialist, mens det i Skottland er selvstendighetsspørsmålet som er styrende for så mye av den øvrige politiske posisjoneringen. Ja. Er det åpenbart her at det grønne partiet skulle slå inn på selvstendighetsenden av den aksen og bli en alliert av SNP, eller hvordan henger det sammen? Jeg tror egentlig ikke det, og det har jo også vært gnisninger innad i partiet. Det var tidligere co-leader som ikke ønsket dette her og var tydelig på det og sånt noe, men partiet har vel etter hvert i hvert fall landet på en veldig klar uavhengighetslinje hvor argumentasjonen er at for å få til en grønn dreining i Skottland, og også en mer sosial dreining, så må man bli selvstendige først. Jeg vet ikke hvordan de får det til å stemme overens med sine partifeller i England og Wales og andre steder. Det har jeg sett lite om, men det er et gjennomgående trekk nå at uavhengighet er måten Skottland kan gå i den rette, grønne retningen på. Og da er vel argumentasjonen for så vidt litt også at det gir friere tøyler da, enn hva Skottland har nå, som jo er helt i tråd med SNP sin argumentasjon. Hvis Skottland liksom virkelig skal kunne stake ut sin egen kurs, så må man slippe å ha London hengende over seg på en måte. Det passer vel sannsynligvis også med en visjon for noe som er desentralisert og grasrot forankret og så videre, at det er
det er kortere vei til en skotsk selvstendig stat, altså i form av maktens tråder, holdt jeg på å si, enn det er å gå hele veien til London. Kanskje er det også lettere å se for seg Skottland bli gjort grønnere i form av politisk innhold enn det er å nå fram til London. Men i disse tankene så skjer det jo åpenbart noe i forbindelse med folkeavstemningen om skotsk selvstendighet i 2014. Du viste meg her før vi begynte noen grafer som illustrerer medlemstall i det skotske nasjonalistpartiet og det skotske grønne partiet. Mm. Det skotske nasjonalistpartiet er et kjempeparti i medlemstall i dag, godt over 100 000 medlemmer. Mm. De grønne er jo omkring en tidel av dette, men poenget var at det for begge partier var en enorm vekst i medlemstall i kjølvannet av folkeavstemningen den gang. Ja. Hva slags mobilisering handler dette om? Hvorfor skulle man få en slags grønn bølge parallelt med at selvstendighetsstrømmen kommer klart til uttrykk i Skottland? Ja, det kan man si. Jeg tror det er nok flere elementer i det. En ting er at de grønne ble ansett veldig tydelig som en del av den bredere uavhengighetsbevegelsen før folkeavstemningen. Og kanskje også er spiselig for flere enn for eksempel da Scottish Socialist Party, som også er veldig sterke tilhengere av selvstendighet. Så de fikk en voldsom medlemsvekst rett etterpå, og det var jo litt sånn at det var jo egentlig ingen som trodde at det kunne bli ja-flertall i denne folkeavstemningen. Det var ingenting som tydet på det, men så kom man så mye nærmere enn man hadde trodd. Og det ble liksom satt i gang en sånn type folkebevegelse som ga et inntrykk av at nei, dette ble likevel ikke det ene once in a generation-forsøket. Det ble bare starten på en prosess frem mot en ny folkeavstemning. Vi kom så godt i gang. Og det har man sett, det har blitt en ganske bred sånn grasrotbevegelse som av forskjellige grupperinger som argumenterer for skotsk selvstendighet som måten å fremme den politikken de ønsker på. Men så tror jeg kanskje at noe av grunnen til at Scottish Greens gjør det så bra er at nærmest parallelt med at SNP har bygd seg opp til å bli det største partiet og regjeringspartiet i Skottland, så har de grønne bygd seg opp som støttepartiet deres, det viktigste støttepartiet. Dette ble de enige om allerede da SNP dannet sin første, den gangen mindretalsregjering i 2007. De grønne var ikke mange nok til å gi flertall, men de ble enige om å samarbeide. I 2011 så fikk SNP rent flertall, så da trengte de ikke støtten lenger, men i 2016 igjen, når de mistet flertallet så vidt, og nå snakker vi parlamentsvalgene, skotske parlamentet, så var de grønne der som støtteparti, og dette ble på en måte fullført, kan man si, da, med dannelsen av det man vel kan kalle en uformell koalisjon etter parlamentsvalget i fjor, hvor de har egentlig ikke laget en felles regjeringsplattform som sådan, men de grønne har fått to ministre i den skotske selvstyreregjeringen. Så sånn sett er det jo i praksis i en koalisjon, kan man si. Og det er en koalisjon som sammen skal fremme skotsk selvstendighet og aller helst kjempe frem en ny folkeavstemning om det spørsmålet. Men så skal de også stå sammen om den politiske agendaen for øvrig. Og hva er de på en måte viktigste... Hvor er det den viktigste innsatsen er satt inn for et grønnere Skottland? Hva er de vesentligste områdene i så måte? Knytter det seg til energipolitikk eller til samferdsel? Eller hva er de grønne aller mest opptatt av å påvirke i dette bildet? Ganske bredt, egentlig. Akkurat samferdsel er vel en av de ting de ikke har blitt helt enige om. Der er det uenigheter blant annet om noen veibyggingsprosjekter. Men for eksempel så er jo dette med landeiendommer, hvem eier Skottlands landområder, en ny lov for fordeling av det, hvordan man tar vare på landområder og sånt noe, vært ting som de to partiene har vært veldig enige om, at her må det gjøres noe med det. Så er de kanskje ikke like enige om hvor kjapt oljeutvinningen i Nordsjøen skal justeres ned. Der har jo de grønne vært pådrivere, kan man si, mens SNP er litt mer... De er jo for det, men det tar jo vekk deres viktigste økonomiske argument for et selvstendig Skottland, at man får fri flyt av oljeressursene inn i Skottland i stedet for å dele det med resten av Storbritannia. Så skal det også sies at
De skotske grønne sammen med flere andre grupperinger har posisjonert seg litt til venstre for SNP og ser på seg som pådrivere både for grønn politikk og sosial politikk, og også for uavhengighet. Så de er på en måte enda mer kompromissløst tilhengere av skotsk uavhengighet enn SNP selv er, som kanskje ser litt underlig ut, men i det siste partiprogrammet sitt så fastslår de for eksempel at nei, hvis det er flertall med en stemme for selvstendighet blant partiene i det skotske parlamentet, da er det grunnlag nok for å kreve ny folkeavstemning. Mens SNP har vært mer forsiktige der med om SNP må ha et skikkelig godt flertall alene, eller hva som skal være grunnlaget for å kreve ny folkeavstemning. Så man kan si de grønne og de andre småpartiene er mer uredde da, mens SNP er nok klar over at de får en sjanse til. Og hvis de taper den, da spørs det. Det høres jo ut som en ganske kjent dynamikk da, det med å ha et stort regjeringsparti som har flere mindre støttepartier som er litt mer heftigere i sitt uttrykk, og som er litt, kan også være irriterende klegger i hestens flanke, så å si. Dette, ja. For de som følger norsk politikk, så virker ikke dette helt ukjent, den type dynamikk. Men det ser jo ut til at på klimapolitikk og miljøpolitikk så ser det skotske nasjonalistpartiet også for seg en rolle som en veldig progressiv kraft. Det var vel også diskutert i forbindelse med det store klimatoppmøtet i Glasgow, at Skottland virkelig, at den skotske regjeringen da, ser for seg å gå foran med et godt eksempel og har kjempeambisjoner for det grønne skiftet, og også gjort det til en slags markør at selvstendighet også skal gi et grønnere Skottland. Nå kan jo den type politikk også være litt sjablonger og overskrifter mer enn substans, men virker det å være sterke krefter som trekker i grønn favør i Skottland? Har du inntrykk av at det er en bølge som er som har, hva skal man si, medvind også utenfor de to partiene? Hvor langt det går utenfor de to partiene, sånn i forhold til andre partier, det skal jeg ikke si for sikkert, selv om alle politiske partier nå selvfølgelig vil si at de er for det grønne skiftet, i hvert fall alle store partier som har noe håp om å trekke mange stemmer. Men SNP har jo forsøkt å bygge opp et image som et parti som fronter det progressive på alle mulige vis. I dag i motsats til særlig det konservative partiet i England, som det oppfattes som bakstreversk og imot alt som er progressivt. Og de har jo hatt lang tradisjon for å fremme miljøorientert politikk, som for eksempel da vindkraft. Det er jo lenge siden de begynte å snakke om det som et satsingsområde i Skottland. Og det er vel kanskje også sånn sett symptomatisk at de har tonet veldig ned fokuset på nordsjøolje i senere tid, at ok, det er ikke det vi skal leve av fremover. Vi er nødt til å satse på helt andre ting. Det hva som er grønn politikk kan man jo saktens krangle om, også politikere imellom, men agendaen virker jo likevel rimelig klar, fordi klimapolitikk er hva det er, og miljøpolitikk er hva det er. Den røde siden kan kanskje være mer forvirrende. I alle fall diskuteres det jo mye i Storbritannia hva som er genuin venstresidepolitikk, altså hvor mye sosial utjevning og økonomisk politikk egentlig skal betones, sammenlignet med en del av de nyere spørsmålene som venstresiden er opptatt av, som knytter seg til identitet og anerkjennelse av ulike livsstiler og minoriteter og kritisk granskning av britisk historie, og en del av disse spørsmålene som hører mer kulturkampen til enn den økonomiske konflikten. Hvor står de grønne i disse spørsmålene? Der står de fremst på barrikadene, kan man si. Altså, det er jo interessant når man ser på programmene og politikken, så er det selvfølgelig mest miljøpolitikk, og så er det mye om sosial utjevning, så er det så å si ingenting om utenrikspolitikk eller forsvarspolitikk eller den type ting. Det tar de knapt i. Men så er de veldig frempå i forhold til ting som har å gjøre med hvordan vi forstår historien vår, hvor vi stiller oss i de kulturkampene som er, og hvis man bruker det
noe upresise begrepet woke, så kan man jo si at det et parti som virkelig dyrker et image som tilhenger av alle woke. Og en av de sakene som har vært mest fremme i skotsk politikk i senere tid og vært veldig kontroversiell og ikke minst vanskelig for SNP, er jo spørsmålet om rettigheter for transpersoner og muligheten for det man kaller self-identification, hvor det er en lov på trappene nå som veldig stor grad er i tråd med det som gjelder i Norge allerede, men som har vært veldig kontroversiell i Skottland, hvor da en del radikale feministbevegelser har vært ute i gaten og protestert høylytt mot disse nye lovene som skal gjøre det da mye enklere og raskere å bestemme selv hvilket kjønn man har enn det det har vært tidligere. Og her har Scottish Greens vært veldig markant forkjempere for denne nye loven hele veien. Og det ga seg blant annet utslag i at et av partiets mest markante politikere, Andy Whiteman, trådte ut i protest etter det han oppfattet var sterkt press innenfra om å være konform med partilinjen på dette spørsmålet, mens han da hadde betenkeligheter med dette nye lovforslaget og den retningen det tok. Fra partiledelsen ble det sagt at nei, han kunne fint få lov å være med, så det her er det jo to fortellinger som kanskje står litt mot hverandre, men det som kanskje er litt paradoksalt i det hele er at partiet som springer ut av denne brede, flate bevegelsen synes i noen spørsmål har blitt mye skarpere orientert og en veldig klar profil, og kanskje også med en forventning om at alle som er partimedlemmer, de som fronter det, skal holde seg veldig strengt til denne partilinjen. Den klare marsjordren om hva man skal være og hva man skal stå for, den trekker også i retning måten det undervises på, ikke minst i spørsmål om britisk historie. Hva handler det om? Ja, de har lagt inn formuleringer hvor de sier, det er jo særlig dette med transatlantiske slavehandelen sånn på 16-17-tallet, som jo har vært veldig oppe i mange diskusjoner i senere tid, og Storbritannias rolle i denne slavehandelen. Og det pågår jo for tiden, det er satt en kommisjon i Edinburgh som skal se på liksom, hva slags symboler fra slaveriet har vi i byen, og hva skal vi gjøre med det? Blant annet vært snakk om å fjerne statuen av den sentrale skotske politikeren Henry Dundas, fordi han da etter sigende skal ha jobbet for å utsette avskaffelsen av slavehandelen. Nå snakker vi rundt 1800, som er sterke meninger om. Og da ser man at i det siste partiprogrammet til De Grønne, for eksempel, så legger de veldig klare føringer på at sånn og sånn må dette undervises i skolen. Og dette temaet spesielt, altså når de snakker om, de tar ikke for seg noe annet historisk tema, men akkurat slaveri, kolonialisme og Skottlands rolle i det, det skal undervises i skolen, sånn at vi kan rette opp fortidens feil, som det står i programmet. Og det tenker jeg i hvert fall er ganske sterk kost fra et politisk parti, å legge den slags føringer på hvordan historie skal undervises i skolen. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!